Hei folkens, og velkommen til ny video her på min kanal. I dag så blir det en liten life update og en oppdatert sminkerutine. På en måte egentlig ikke trendy med en liten, og jeg snakker litt om hva som har skjedd i det siste måneden egentlig. Det er lenge siden jeg har hatt sånn video, filmet, men ja. De bildene må egentlig nappes, men det gidder jeg ikke gjøre nå. Så hvis jeg lurer på hva som har skjedd i de siste månedene, eller hva som skjer i livet mitt akkurat da, så er det bare å følge med. Let's go! Det eneste jeg har tatt på er hudpleie som har trukket selvfølgelig inn, se hvor fint det er. Så det første jeg begynner med er bryn, og det første en produkt jeg har brukt mye i de siste månedene, det er Make-up Mecca, sin brynspenn, den her, og den heter jo Brass on Fleek. Jeg har fargen Ash, og jeg synes den Ash-fargen passer meg helt perfekt, så det er den jeg liker. Og så bruker jeg den der spolvåre, tror jeg børste først bryna mine. Jeg har litt sånn restet av en brynsfargen, for jeg bryna nesten 2 måneder siden, egentlig. Da hadde jeg brynslaminering. Ha litt sånn rester av fargen, så å få litt mer fyller i bryn, så liker jeg å fylle den med brynspenn. Jeg er veldig glad i den her, og nyksyn, men jeg synes sånn at den her, når den er på salg, så koster den liksom 30 kroner, og da er den super, super billig. Jeg vet ikke hvor jeg skal starte, for å være ærlig. Jeg hadde en ufrivillig pause. Den pausen hadde jeg ikke, den planer jeg akkurat ikke, men så ble det sånn, livet skjedde liksom. Jeg postet veldig lite også på Instagram, eller sist jeg postet noe på Instagram om innlegg. Det er jo 27. desember, så det er liksom et halvt år siden. Men jeg vil egentlig prøve å bli litt aktiv på Instagram i sommer. Prøve på det, ved om det skjer. Altså, den plassen jeg nedprioriterer nå i det siste, det er faktisk Instagram. Den prioriteringen jeg har nå er YouTube og TikTok. Det er lenge siden jeg postet på TikTok også. Så denne sommer her, så jeg prøver meg å få gode tider å poste på mine sosiale medier. Det er for noen dager siden så postet jeg jo en video der jeg er en vlogg. Og den likte den veldig godt, så vlogger kommer jeg til å poste en del av. Hvertfall i sommer. Og så blir det litt sånn litt grønmys, og sånne ting, og jeg skal filme snart. Produkter jeg brukte vil få en svær en handlepose med produkter jeg brukte opp. Se, og fortsatt bryne her. Det er litt mye fyldig. I dag er det 2. juli, og jeg reiser nå på lørdag. Jeg vet på den min har kommet før lørdag er planen litt da. Trying to make this darkness go away. Da har jeg fylt bryn, men når jeg bruker den brynspenn, så føler jeg har litt mer liv i bryn mine, ser litt freshere ut og sånn. Prøver å få det litt som mulig, men ja, det er sånn ish like. Jeg er veldig glad i 3 brynskjeller egentlig. Det er Make-up Mecca sin glue, den har jeg sånn brukt egentlig i 1 år, det er min 3. pakning egentlig. Den er veldig, veldig god, synes jeg, men ja, for hvilken vi ikke bruker. Jeg skal bare vise meg hvilken bryr seg veldig glad i det siste. Og så er det Natalie den andre til Jørgensen sin merke, og det er Brows Tanning Wax. Den har jeg vært veldig glad i, Trinidad-boppen den er veldig glad i, hosen er veldig fin, og sånt. Jeg har egentlig spilt av noen produktene her at jeg tester det for første gang, men det påstår jeg ikke løpet av sommer. Noen kanskje dager eller noe sånt. Og så en ny brynskje som jeg har brukt i dag. Jeg har Got To Be sin Glued Farbrows Edges. Det er jo den gule jeg også har. Men den er ikke waterproof, så jeg har testet den waterproof. Og jeg synes den er veldig, veldig god. Så den bruker jeg egentlig mest. Så jeg tenkte at i dag så bruker vi den. Egentlig lite strøm nå, tenker man. Nei, så jeg tok en ufrivillig pause på sosiale medier. Ikke bare på YouTube, men egentlig på TikTok og sånt. Jeg postet litt her og der, egentlig ikke trømmes. Men det var ikke en sånn rutine. Jeg hadde en bedre rutine når jeg gikk på videoene og sånt. Men jeg hadde for et år siden, så var jeg ferdig med videoene. Da fikk jeg vitt mål, liksom.
Det synes jeg litt sånn sykt. Men hva skjedde? Ja, jeg tok en ufri pause fordi livet skjedde, og det som jeg vet ikke om jeg skal dele dette her eller ikke. Det er noen ting jeg har unngått og delt sosiale medier i et halvt år. Så jeg vet ikke om jeg skal dele det eller ikke, liksom. I don't know, liksom. Produkt er den her. Det er Glow Booster. Den er brukt cirka et år. Den er veldig, veldig god, synes jeg. Det er mye for å finne glød. Jeg har farger for S01, så har de farger litt mørkere enn 02. Men den er ikke sånn dekkende i morgen for glød. Ja, jeg har på ene hånda nær av flikket. Det ser ikke bra ut, men jeg skal lakke neglen min i kveld. I desember, i løpet av vloggen, så filmet jeg meg så gikk gjennom et kjærlighetssorg, brudd, egentlig. Og det var egentlig, så gikk jeg gjennom brudd, eller brudd og brudd. En fyr jeg hadde, jeg var egentlig sammen med fyren. Så jeg synes det var litt tungt, egentlig livet var litt dritt, for å være ærlig. Jeg hadde ikke noen motivasjon, jeg prøvde å filme, egentlig vloggmas litt, men det har jeg glemt å poste. Jeg synes det er unødvendig å poste det nå i sommer, synes jeg. Så den dropper vi, liksom. Så da starter jeg med litt annet content, da. Og den dagen da, så har vi ikke kontakt. Vi er jo, hvis vi møter, så har vi liksom en god tone, men vi har ikke kontakt da, med det første. Jeg har ikke hatt det på 2 måneder nå. Starten av etter, så det som synes var litt tungt, det var å ikke ha kontakt, og så hadde vi et liten periode kontakt, og så hadde vi ikke det nå, liksom, så jeg er liksom usikker, liksom, hvis dere skjønner. Ok, så til foundations, eller CC cream, som jeg liker å bruke, er foundations en skikkelig, skikkelig litt dekk, og gjennom utfargen så bruker jeg da Narsin sin, hva heter den? Light Reflecting Foundation, den liker jeg veldig, veldig godt. Ja, fargen Sibera, nå sjekker jeg vel. Den er veldig fin, flytende, veldig lett, egentlig, for å være, så den dekker ikke alt, men den er lett dekk, liksom, så den er veldig, veldig fin. Så hvis jeg er litt små spesialanledning, bruker jeg den, da. Og så to, det har vært veldig favoritter mine, er en fra Lumene og Make It Make It, CC Creams. Det er mest egentlig brukt i det halvåret her, er Lumene sin CC Cream, Color Correcting Cream, i form av Ultra Light, min favoritt. Jeg har egentlig en video på det. Om det produktet her, men Star postes snart. Men en nyhet som jeg veldig glad har vært veldig glad i de siste ukene er Make It Make It CC Cream Color Correcting High Coverage er den. Dette er min vitamin E. High Coverage. Jeg får en kål, og den, nå passer den for å bli brun. Så den tenkte jeg bruke da, for den er litt lys nå. Jeg liker det begge to veldig godt, men den er mer dyrere enn den her. Som dere vet det. Og det er solfaktor 30, men det er fortsatt viktig å ha på seg solkrem, folkens. Det er det. Ja, den er jo high cover, så jeg trenger ikke så mye. Jeg får den der drøy bruk. Jeg vil anbefale den på TikTok. Så jeg liker først å ta litt tynnelag. Og så bygger den kanskje litt opp, da. Så den jevner veldig fin i fin. På sommer så kanskje jeg liker å ha litt tynneste lag i hverdag. Men hvis jeg skulle ha hatt den til fest, eller til øyskere på byen, så kanskje den bygde litt lengre opp. Har den, altså. Det er liksom det er et andre gang jeg bruker den. Er jo rett andre eller tredje gang. Men hittil så synes jeg at den er veldig, veldig, veldig god. Jevner hudfargen min og så den her, jeg fant det samme. Men ja, jeg gikk gjennom kjærlighet og var ferdig med det. Og så tenkte jeg, ja, kanskje jeg skal begynne å vlogge litt og sånn. Startet med en vlogg da. Slutten av desember, starten av januar. Concealer er den her, den er fra NARS. Det er Radiant Creamy Concealer. Det er min andre pakning, jeg likte den veldig, veldig godt. Den er litt dyr, men det er veldig god concealer. Altså, hvis dere hvor forskjellet er å ta på den concealeren og ikke. Blender jeg bruker er den original Beauty Blender. Jeg har altså den i rose, og jeg synes de er den beste, egentlig tre. Jeg synes at de er veldig best, og så er jeg veldig glad i Retaking, som er veldig ren, som er vasket egentlig. Men den ordinære beauty blender. Og la oss ha det stygt der. Så jeg begynner å sende, jeg tror jeg skal vise ikke den blanden som jeg bruker, og så med en ting. Og det er Anastasia sin kremblanse, den Contour Stick. Jeg har fargen Mink. Jeg kjøpte også, jeg husker ikke hvor lenge jeg kjøpte den, jeg tror det var når det var vinter. Jeg visste at denne likte jeg veldig godt, og i samme i fjor så brukte venninna mi meg på
venninna mi ville... Venninna mi prøvde denne produkten på min hud, og den likte den veldig, veldig godt. Da likte den, så jeg tenkte, nå... Det var liksom kanskje desember, før desember jeg kjøpte den. Og da likte jeg veldig, veldig godt produktet her. Det smelte så godt inn. Jeg elsker den fargen, faktisk. Anastasia tenkte jo veldig... Jeg ønsker meg den bryncheren til Anastasia, som de fleste bruker da. Kanskje at det er innen av det i sommer. Og så hvis det er riktig, så brukte jeg egentlig også krem. Blush, den er blitt, men den har blitt borte. Jeg vet ikke hvordan den har blitt borte. Men jeg har funnet en annen favoritt, faktisk. Så det er fine. Make Make Us in All My Cream. Creamy blush i fargen All My Day. Den er så fin. Så den liker jeg å jobbe med hånda med. Men jo, i januar så bestemte jeg meg for å gå ut av min svær venninne-gjeng. En gjeng, gjengen min. Fordi jeg skjønte at det ble mye for meg. Det ble mye drama, det ble mye... Det ble generelt mye for meg, så jeg gikk ut av den og fant litt... Ikke i en annen miljø, på en måte. Jeg har en kompis som er i en bilmiljø, og da... Og da... Jeg sklei liksom rett inn i det. Og da jeg merket at syken min har blitt mye bedre. Sånn... På ekte. Jeg er under alle den i venninne-gjengen der, min lille venninne-gjeng. Alt var godt, det er ikke det, men det ble liksom, det ble jo svært for meg. Vi ble nesten 10 personer der, med forskjellige personligheter, liksom. Forskjellige folk, liksom. Så det ble liksom misforståelse, drama, vet du hva, det orket jeg ikke, tenkte jeg. Jeg er såpass voksen, som bare går ut av gruppa. Så da gjorde jeg det, og jeg hadde så mye bedre, jeg fant meg mye bedre folk. Jeg gikk inn det bilmiljøet, liksom. Jeg har litt forskjellige pudre, faktisk, men i det siste så har jeg vært testet ut Make Make Us in Terrazza Powder. Jeg har jo bronzeren, kollisjon og blushvare og highlighter. Så egentlig alt som kanskje skal bruke det i dag. Men jeg skal vise produktet jeg faktisk bruker. I den Terrazza kollisjonen så har jeg 4 produkter, og da er det først, så er det først opp der egentlig meg. Disse 3, og det var bronzeren. Jeg glemte litt den bronzeren. Det er Multicolor Bronzing Powder with Oil Control. Veldig fin bronzer. Og så er det nye blushen, se hvor. Den er også Blush Powder. Og en highlight. Den er veldig fin også. Så det er liksom, highlighten er ikke så mye, det er ikke glitter, det er bare ren glød. Den faktisk, så den liker jeg veldig godt. Og en gang så hadde Make Make Us den på tilbud, pudret, og da tenkte jeg, bare tester ut, og det er veldig fint pudder. Men det pudder jeg ble veldig glad i også, er... Jeg ble veldig glad i 3 pudder jeg liksom bytta litt på. Og det er Nixien sin Can't Stop Won't Stop Matte Powder i fargen Fair. Det er skikkelig fint pudder, synes jeg i hvert fall. Og så er det Make Make Us sin Crush Resistance Powder Matte Fix. Jeg har en pen har jeg fått. Jeg har kjøpt en ny en. Veldig fin pudder. Og en pudder fra, hva heter det? Nå har jeg skrevet en godt bok, et fint pudder. Airbrush Powder heter det. Skikkelig fin. Jeg har kjøpt en ny, fantastisk. Veldig fint pudder, faktisk. Kjempefint pudder, vil jeg faktisk si. Så det er ditt pudder jeg bruker. Og løspudder jeg veldig glad i. Make It Make Us in What's Looking Looking Setting Powder. Det er veldig fint. Det har jeg vært veldig glad i. Jeg finner en post fra Make It Make Us. Den her er veldig god. Så jeg gikk veldig godt ut av den vennene. Jeg har kontakt med noen jenter der, liksom. Det har jeg, liksom. Men det er noen visse personer i denne vendingen som jeg null kontakt med. Da ble jeg liksom null kontakt med noen av folka der. Men det er noen jenter som jeg har god kontakt med fortsatt å møtes, men jeg er ikke med i den gjengen lenger, fordi det ble mye drama for meg i livet mitt, og jeg bare bestemte meg, nå er jeg 20 år, og jeg orker ikke det. Drama. Det var liksom nesten drama hver dag, det var misforstående hver dag, og det gis. Man blir jo liksom syk av det. Jeg måtte liksom gå i terapi for dette her. Det var basically ikke noe rundt for meg. Så jeg har det mye bedre enn nå. En annen, på en måte, miljø, og det der i det miljøet, da, der er ikke noe drama, det er liksom, man snakker sammen. Før man lager en stor sak ut av det, liksom.
Og det var der jeg møtte den fyren på en måte de date, da. Det pudret er så fint. Når jeg er i Polen, så er det huggertrennis. Kanskje blogger eller bare egne huggertrennis. Men det blir mer sånn, jeg er så slim av halsen. Mest av på TikTok, så følg meg på TikTok. Det kommer også en pakke med meg video snart, men jeg vet ikke når jeg skal filme i løpet av uka. Liksom det. Og vlogger blir det fra Polen. Jeg har jo ikke nett i leiten vår, så jeg bruker mobildata. Jeg nå har jeg sånn ubegrenset mobildata, så det. Det er ikke noe stress også. Jeg må ha pudresten ansiktet, for at det sminket jeg sitter hele dagen, og ikke produkter som grønnprodukter kvise. Så hva som har skjedd, jeg vil bare si at det synes jeg var litt av et tema som var veldig svårt for meg. Jeg vet ikke om jeg hadde sagt det, men i fjor vår, så fikk jeg diagnosen bulimi spiseforstyrrelse. Derfor var det tungt å snakke om det faktisk, for, som helt ærlig. Så. Det er faktisk kjempetungt for meg å snakke om det. For det er ikke en ting jeg snakker om det til med bekjent eller... Jeg vet ikke hva, jeg har bulimi, jeg har fått terapi for det. Nei, fordi nå var det i fjor... Ja, jeg begynte i 2023, i sånn februar-mars, så begynte jeg hos DPS. Ordentlig på grunn av depresjon og sånt, og dårlig psykisk helse, og dere skjønner. Så da begynte jeg med, og så ble det sånn, jeg visste ikke, jeg har aldri gått til DPS, jeg visste at jeg måtte... Som det var nesten spørreundersøkelse, vil jeg si faktisk, om ting at jeg må fortida mi, om ditt noen dag. Og så fant jeg ut, nei, vet du hva? Jeg spiser forstyrrelser. Forresten, som til hverdag så bytte jeg på litt produkter av det der. Men jeg har noen produkter jeg liker, så ja. Blushen til make-up, men ja. Som sagt, jeg fant ut at jeg hadde bulimi, og det reagerte jeg ikke så kjempebra på. Det var lange dager for meg. Jeg spiste ikke en dritt, så jeg måtte begynne på en matplan. Så i fjor sommer så gikk jeg på en matplan sånn. Og jeg synes at i fjor sommer var det vanskelig med spising og mat og vekt og bruke shorts, bruke sommerklær. Så gjør at jeg slipper å tenke sånn. Selvfølgelig, jeg har fortsatt i hodet mitt. Jeg tror jeg blir aldri kvitt min spiseforstyrrelse i hodet mitt, men jeg er frisk av det, det er jeg. Men jeg er fortsatt, jeg synes det har vært vanskelig når folk nevner spising og mat og sånt, men jeg er frisk av det. Jeg har en, nå vet jeg, nå kan jeg kontrollere kropp. Jeg har kontroll på det, fordi i fjor hadde jeg ikke kontroll på det i det hele tatt, sånn. Bare er det der, liksom. Det er null kontroll på det. Men nå har jeg liksom, sånn sagt, kontroll på det. Men jeg har fortsatt tanken at, jeg får til samme tanken som jeg hadde i fjor. Men nå har jeg kontroll på kroppen, jeg vet hva jeg skal gjøre hvis det går gærent. Så jeg har jo kontroll på det, men sånn sagt, jeg hadde jo til terapi på DPS. Jeg tenkte kanskje, hvis dere vil ha best å lage egen video på det. For jeg synes det kunne ha vært veldig vanskelig for meg. Jeg generelt synes det var vanskelig også egentlig bare aktiv på YouTube og TikTok om da. Egentlig til å huske mye. La meg da. Jeg hadde jo VIP-station, så jeg sparer egentlig VIP-ene nå, så jeg vet ikke om jeg skal ta hva man skal, men vi tar på settingspray. Min favoritt settingspray er Urban Decay All Night and I Bruce Nesting 2 år, og Love My Life, liksom. Ja, så jeg har gått liksom på terapi for det, derfor jeg synes det er vanskelig etter den terapidelen, det var vanskelig å poste på YouTube, for jeg vil liksom ikke late som, jeg vil liksom ikke filme en vlogg for dere, eller en video, og synes, vet du hva, jeg har hatt bra i det siste halvåret, jeg. Det har jeg. Nei, jeg har ikke det. Hatt det tungt. Prøvd å sånn seriøst poste, eller liksom, lage en video eller en vlogg eller noe sånt. Men jeg synes det har vært sånn vanskelig. Og så har jeg synes det har vært sånn vanskelig å reagere og sånt. Men nå har jeg liksom lyst til å poste på YouTube. Selvfølgelig det er ikke samme som på YouTube som for 3-2 år siden. Selvfølgelig, men jeg vil dele min hverdag på YouTube. Kanskje det mest får mest, altså at views, det mest man får views nå er på TikTok og ikke en YouTube. Og det er derfor jeg vil også prioritere liksom TikTok. Og det gjør jeg jo. Men jeg tenkte vippene i hvert fall. Og da bruker jeg Tweezerman. Beste mascara, vippetangen, mascara, vippetangen faktisk. Så jeg hadde satt veldig stor pris på hva dere vil se på YouTube. Og TikTok for så vidt. Jeg vet at de trendene og vlogs er veldig inne. Det blir jeg bli mye av. Hver for sommer. Så det var på en måte en liten flott date. Men hvis det er noen spørsmål om livet
blodgrøn. Kanskje så da får maskara da. Men da bruker vi. Jeg har veldig lite strøm nå, men Thomas jeg har vært veldig glad i er Lancome's Moisture Big Waterproof og Glød sin, Sofie Elise sin. Den tror jeg vi bruker i dag, for dere kan se forskjell. Jeg har jo ikke så vippe lenger. Det har fine vippe, det er ikke det, men det er litt mindre av de vippene der. Se på maskaraen. Love My Life, den maskaraen vil jeg holde anbefale, er den her. Sånn, veldig fin maskara faktisk, det vil jeg si. Så, jeg håper dere likte denne videoen her. Sånn er sminka forresten. Sånn er liksom, ja, veldig fint sånn hindløde, så dette er liksom oppdatert på en måte sminkerutine. Og som sagt, jeg skal drive med litt vegetarianis og sånt. I sommer, jeg har to spiltinger som jeg filmet for januar, så jeg testet produkter, og jeg vil egentlig poste de videoene der. Så ja, da stort tommel opp, abonner selvfølgelig på kanalen, og da snakkes vi nå sannsynlig snart på kanalen. Ha det! We've been driving around, singing songs way too loud, because we wanna...